Dubbelticket sa så helt till slut av Maria Nekulita från Romania. Ett mycket bra program med höj vanskelighetsgrad och så uttrycksfullt genomfört, synes jag. Är nog kan henne en gymnast som vi får höra mer om senare. Hun 16 år gammel, fylte 16 år den 30. mars I år. Men det var henne da som det påstås om at hun har for lite ambisjoner. Kan hende at hun blir inspirert av innsatsen etter mesterskapet, for hun har gjort det bra til å være debutant. Dobbelt kropert salto med hel skru her. Hadde en liten miss I åpningsserien sin altså, en dobbelt strak salto der hun nesten falt forover, men hun klarte seg så vidt. Men hun får selvfølgelig trekk for den. Hun får 9,9 tall. Marion Sletten fra Sandnes har gitt 9,90.